Ariashandarami Kiyarush Sunturi Shamanai Aliokuero Singhendo Remetriosh Sunoramendi Alukura Salaura Bekerish Sunomara Kianonoro Alira Sutunara Sikhendo Ripoku Jeg kjenner å komme til et møte hvor folk er så sulten. Åndelig sulten. Å komme med en sånn forventning. Det som er så herlig her, er det at vi har jo ingen regler, og det er ikke noe system i noe som helst. Vi bare er og gjør og elsker Jesus og nyter Guds nærvær. Det er så utrolig deilig. Ja, Solfrid, skjerp deg. Du er på møte. Ja. Hvis det er noen som lurer på dette som foregår foran her, så vi pleier å starte, bare så du vet det for resten av helgen, så pleier vi å starte med å be cirka en halvtime før møtet. Der ja! Hvis du ikke vet det, så er dette kjæresten min. Vi starter med å be en halvtime før møtet. Vi gjør det for rett og slett for å kunne fokusere, for å kunne legge oss litt av alt det kjaset med at bilen startet ikke og alt dette greiene vi holder på med. Og kan du si, noen er faktisk så åndelige at de til og med krangler i bilen før de kommer inn, og det er greit å få lagt av seg i løpet av den halvtimen. Og så er det noe med det at vi setter fokus, og vi setter standard, og da kommer Jesus. Så enkelt er det bare. Vi har sett det gang på gang på gang, at det er ikke sånn hver gang da. Men når folk kommer sultne, så blir det sånn. Det er bare sånn det er, og det er så flott at de får lov å ligge så lenge som de trenger å ligge. For her er det ikke noe som haster av noe slag. Nå har jeg fått briller, så da er jeg veldig fornøyd, vet du. Halleluja. Skal vi be sammen? Yes, reis deg hvis du vil, sitt hvis du vil. Ligg hvis du vil. Her er det frihet. Halleluja, Jesus. Jeg bare takker deg for ditt nærvær. Jeg bare takker deg, Jesus, for at vi får lov å komme sammen og fryde oss over hvor stor du er. Takk, Jesus, at vi er frelst. At vi har navnet vårt skrevet i livets bok. Takk at det er det største av det største av det største. Og takk, Herre, at uansett om vi ikke føler noe som helst, så likevel så kan vi få lov til å oppleve at frelsen holder. Men takk, Jesus, at du har gjort livet vårt spennende. Det er spennende å leve med deg, Jesus. Jeg bare takker deg for at du gjør livet spennende for den som ønsker å utforske dybden i deg. Så Herre, jeg bare ber nå om at denne helgen her skal være noe helt annet. Gjør ting sånn som du har tenkt, ikke sånn som vi har tenkt. Ingen kopier. Ikke noe forventninger til at du skal gjøre akkurat sånn som sist eller gangen før der. Takk, Jesus, at du gjør det akkurat sånn som du vil. Fortsett med det, Jesus. Og hjelp meg til å formidle det du legger på hjertet mitt. I Jesu navn. Amen. Kjære Gud, hvor skal jeg begynne? Jeg har ingen prekenmappe. Jeg prøvde på det en gang i tida. Ikke vet jeg hva jeg gjorde. Borte ble den. Jeg har et hjerte som er fullt av det Jesus gir. Og jeg tenker det hjertet er fullt av det taler munnen. Sant? Og da er det håp for hele gjengen.
Ja. Da kan vi alle tale ut Guds ord og Guds tanker. Og jeg tror det er viktig at vi taler ut det vi har i hjertet. Så lenge hjertet er fylt av Jesus. Og hvis det trengs å korrigere, så tar vi det under langen. Det er sånn. Hvis ikke det som kommer ut av truten din er helt på linje med skriften, så bare les skriften, og så er det i orden. Det er ikke så vanskelig det der. Det er bare å omvende seg det. Fatt et annet sinn. Mye enklere. Tenk på en annen måte. Enkelt og greit. Ta litt tid da, men det gjør ikke noe. Jeg har vært på tur. Jeg har vært på reise, og jeg har lært mye. Sånn som man sier at ja, men man trenger jo ikke å reise hit og dit for å oppleve Gud. Gud kan jo komme her hvor jeg er. Han vet jo hvor jeg bor. Sant? Men jeg har jo nevnt det her, at vi forventer jo at dere skal komme hit. Dere bor ikke her, gjør dere det? Ikke de fleste, altså det er jo noen, jeg vet at noen bor her, jeg er klar over det. Ja, men, ja. Men dere kommer i hvert fall ut av huset deres da, i det minste. Ja, ja, der bak også. Jeg har jo tuppa bakom der også. Men sånn jamt over, og Kenneth sitter her, og, så jamt over så må du i hvert fall ut av sofaen da. Og komme deg på møte for at det skal skje noe. Gud forventer at vi beveger oss. Og jeg har vært veldig sånn at jeg har tenkt det at, ja, jeg hører jo at det er flott der, men altså, jeg trenger vel ikke å røre på meg, det er bare tull. Men Gud, han har sine måter å overtale meg på. Han er veldig flink til det. Jeg er litt treg da, men ellers så går det bra. Uansett, så ble det så at han sa til meg for lang tid siden at jeg skulle ta meg en tur over dammen. En nærmere bestemt til Kanada. Og Id var jo med, hun har vært der før. Og så videre sånn. Og jeg var egentlig litt sånn småskeptisk, fordi at, jeg vet ikke om du har hørt om det, men det finnes da en vekkelse i Toronto, i Kanada, som folk sier mye rart om. Og da blir jo jeg skeptisk, ikke sant? Det er jo klart at man skal være litt skeptisk når det er mye rart som folk sier. Men altså, rykter er ikke alltid gode. Men uansett da, så jeg føyka noe over dit da, sammen med gjengen, og jeg må si jeg lærte så mye. Og hvis du kommer for å lære, og kommer for å se hva Jesus gjør, ikke hva folk gjør, men hva Jesus gjør iblant folk, så kan du la deg inspirere. Og så kan du lære en god del, og så kan du faktisk til og med lære noe nytt. Tro det eller ei. Ting er ikke alltid sånn som det alltid har vært. Evangeliet er sånn som det alltid har vært. Men måten vi tenker på. Så i hvert fall da, så kommer vi der og hørte mye bra og fikk masse forbønn og alt det der. Og det kan jeg sikkert fortelle opp og ned og i mente og litt til. Men jeg tror ikke jeg bør det. Du har taushetsplikt. Neida, men uansett da, så bare så langt sånn at jeg prøver å prate meg inn på emnet her. Og jeg har vært veldig lenge helligåndspredikant. Helligånd og ild og nærvær. Det er fordi at jeg tror at når Fader, Sønn og Helligånd kommer på plass i menigheten, og får den plassen han skal ha, altså Gud, en Gud, Fader, Sønn, Helligånd, ikke utestenge en del. Det er svært mange steder hvor de synes det er helt greit med Gud, men de vil ikke ha så mye Jesus. Og Helligånd er i hvert fall ikke invitert. Noen steder så vil de ha både Gud og Jesus, men ikke Helligånd. Noen steder så vil de ha da Jesus og Helligånd, og ikke Gud. Så de har liksom, men altså, jeg vil ha alt. Jeg vil ha hele Guds ord, jeg vil ha Gud i sin helhet. Og jeg har jo forkynt da at vi må bli fylt av ånden. Jeg har snakket om ild, jeg vet ikke alt jeg har pratet om i det hele tatt, nesten. Men så sitter jeg under forkynnelse, og det er viktig å få forkynnelse av mennesker som har gått litt lengre enn deg. Og da er det en der som virkelig åpner skriftene for meg så voldsomt, at jeg tenkte, kjære Jesus, hjelp meg til å formidle det her. Jeg må få lov å formidle det her. Fordi at dette var så kraftig og så kraftfullt. Og jeg kom hjem
Og jeg begynte å fortelle dette her til min mann. Eller begynte å fortelle, jeg begynte ikke å fortelle egentlig, fordi at vi hadde et møte, et såkalt bønnemøte, hvor jeg da plutselig begynte å snakke om dette her, som jeg hadde begynt å få noen glimt av. Og mannen min, han satt på stolen og lurte på i alle dager. Dette var noe nytt. Dette var noe, ikke nytt, men dette var noe kjent. Og etter det så har vi bare snakket om det hele tiden. Vi har vært i Bibelen, vi har lest Bibelen høyt på kryss og på tvers i de områdene som dette her er snakk om. Og nå har jeg bare lyst til at hvis Jesus hjelper meg, så vil jeg gjerne prøve å dele med deg de glimta som jeg fikk. Og det jeg også har da sett i ettertid når jeg da har studert dette videre. Først vil jeg spørre om en ting. Jeg er jo ikke noen tradisjonell predikant, så hvis du trodde det, så er du på feil plass. Vil du ha dette? Ja. Ja, jeg må jo spørre. Sant? Altså, vil du ha det? Ja. Vil du ha Gud i alt han eier og har, alt han, den han er? På full pakke. Jeg registrerer jo når folk ber, for jeg hører ikke bare på mine egne bønner, men jeg registrerer når folk ber og sier, Gud, kom! Hva skjer når han kommer? Id snakker om å begrense Gud. Ha du din vei, Gud. Ha du din vei. Upps. Mm. Hva er det vi sier egentlig? Vi sier, ha du din vei? Og så sier vi, hit, men ikke lenger. Du skjønner at det passer ikke nå. Jeg skal rekke kaffen. Jeg har ikke tid. Jeg må hjem til ditt og datt. Jeg er for trøtt. Jeg er for... vi har alle slags sånne tanker. Hvis du er litt sånn lik meg, da, så, fordi jeg prøver å ta utgangspunkt i sånn som jeg funker. Altså alle slags sånne, ha du din vei, Gud? Ja, halleluja! Og så bare, ja, men ikke noe lenger enn hit. Og så putter vi Gud inn i en boks som passer oss. Døp meg en hellig ånd, men ikke så folk ser det. Helst stille midt på natta. Fyll meg med ild, Gud! Men ikke, liksom, ta og putt meg inn i fyrstikkesken igjen litt fort, sånn at ikke folk ser det. Nei. Det er liksom, altså vi ber om så mye, men hallo! Vi har en Gud som gir bønnesvar. Amen. Å, kjære Gud, det er varmt her, altså. Unnskyld meg, men det var bare veldig varmt. Ingen elementer er stor. Sikker? Den hellige ånd. Hvordan ser han ut? Hvordan ser Gud ut? Er det viktig? Du skal jo ikke skape deg bilder og alt og sånn, ikke sant? Vi sier jo det. Men jeg har jo fortalt det her før, at jeg tidligere har vært ble utfordret på et tidspunkt hvor jeg trodde at jeg kjente Jesus. Og så kommer den hellige ånd og sier, nei, du kjenner ikke Jesus. Og jeg ble dypt fornærmet. For selvfølgelig, jeg var jo frelst, jeg kjente jo Jesus. Men så begynte han å vise meg ting i skriften, hvor jeg faktisk fikk se Jesus på forskjellige ansikter og mimikk og bevegelser, som gjorde at jeg fikk et mye mer personlig forhold til ham. Så som jeg har snakket om her, så har jeg snakket om tidligere dette her med at da Jesus var i bryllupet, og mammaen hans kommer bort til ham og forklarer problemet, hvor han da virker frekk og sier at kvinne, hva har du med meg å gjøre? Altså tenk å snakke sånn til mora si. Det er ikke pent det. Og da var det på en måte sånn at, ja, men vi tror at han snakket stygt til det. Men tror du ikke hun kjente sønnen sin? Tror du ikke de hadde en dialog? 30 år. Hun kjente hver mimikk.
Hvert smil, hver eneste bevegelse, måten han pustet på, måten han tenkte på. Hun visste hvordan han sov, om han snorket eller ikke. Hun visste om han smatta når han spiste. Hun visste absolutt alt. Og i det han snudde seg imot henne, så tror jeg ikke han var sånn, «Hva har du med meg å gjøre? Gå vekk!» Jeg tror han hadde glimt i øyet. Jeg tror han så på mora sin med et kjærlig blikk. Kanskje han til og med lo litt i stemmen. Hva har du med meg å gjøre, kvinne? Fordi at reaksjonen hennes er at du handler som om du har fått bønnesvaret allerede. Så jeg har hatt en reise hvor jeg har forsøkt å bli kjent med Jesus personlig, dypt, fordi at jeg trenger å kjenne den jeg skal vandre med, den jeg skal presentere. Og min Hellige Ånd også, så har jeg også vært der at jeg har vært leitinger, for det står det, Johannes han sier at jeg så Den Hellige Ånd kommer nedover han som en due. Altså nedover Jesus. Som en due. Det står jo som en due, det var ikke en due. Det var da visst nok ikke en due, det står som en due. Så Johannes, han så Den Hellige Ånd komme nedover Jesus som en due. Og bli værende. Så det er også mulig å se Hellige Ånd. Og så kommer jeg da til Toronto, så tenker jeg, jeg har jo ikke sett noen ting. Kjære Gud. Det er jo dine møkkete briller da, har du sett. Ja, ja, kjære Jesus. Esekiel, kan du godt finne fram hvis du har bibelen din? Halleluja. Oi, oi, oi. Esekiel kapittel 1. Nå skal vi hoppe litt rundt. Du tåler det? Hvem er det vi tjener? Hvem er det vi tror på? Hvem er det vi vandrer med? Hvem er det som har flyttet inn på innsida? Hvem er det som har fylt oss? Hvem er det vi er bærere av? Når det står her fra vers 4, kapittel 1, så sier Esekiel. Og jeg så og se, et stormvær kom fra nord. En stor sky med stadig flammende ild. En strålende glans omgav den, og midt i den, midt i ilden, viste det seg noe som så ut som blankt metall. Midt i ilden viste det seg noe som lignet fire livsvesener, og de slå så slik ut. De hadde et menneskes skikkelse, og hver av dem hadde fire ansikter, og hver av dem fire vinger. Dess ben var rette, og så kom det en lang beskrivelse av detaljer. Og så går vi over til vers 26, siste del. Samme kapittel. Og på det som lignet en trone, var det en skikkelse. Som et menneske å se til. Og fra det som synes å være hoftene oppover, så jeg noe som lignet blankt metall, som ild å se til, med en ring av lys omkring. Fra det som syntes å være hoftene og nedover, så jeg noe som lignet ild. Den var omgitt av strålende glans, som synet av buen i skyen på en regnværsdag, slik var synet av glansen rundt omkring. Slik så Herrens herlighet ut, slik den viste seg for meg. Og da jeg så det, falt jeg på mitt ansikt, og jeg hørte av en som talte. Og så skal du bli med meg til Esekiel kapittel 8. Jeg leser igjen bare fra første verset. Det skjedde i det sjette året, i den sjette måneden, på den femte dagen i måneden, mens jeg satt i mitt hus, og Judas eldste satt foran meg, at Herrens hånd kom over meg der. Og jeg så og se, det var noe som var som en ild å se til. Fra det som var å se av hans hofter og nedover, var alt som ild. Og fra hans hofter og oppover var det som en glans å se til, som skinner av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd, og tok meg ved en lokk av håret på hodet mitt.
og ånden løftet meg opp mellom jorden og himmelen og førte meg i syner fra Gud til Jerusalem, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Det er veldig flott om du leser det på egen hånd. Esekiel beskriver sine syn. Hva er det han ser? Han ser, etter min mening, den treenige Gud. Han ser den treenige Gud som representeres her med flammende ild. Han ser inn i det overnaturlige. Han ser inn i det guddommelige. Han ser inn i noe som er større enn. Noe som er ufattelig, som er så vanskelig å beskrive. Men han beskriver jo i detaljer, ikke sant? Han beskriver da, i kapittel 1, så skriver han det i detaljer. Masse sånne ting som liksom, de så slik ut, de hadde et menneskes skikkelse, og hver av dem hadde fire ansikter, og hvert av dem fire vinger. Dets ben var rette, og føttene som kloven på en kalv, og det blinket som skinnende kobber. Altså han har detaljer. Men når du da kommer til dette her, som er i kapittel 1, vers 27, så sier han, eller slutten av vers 26, så sier han, og på det som lignet på en trone. Hvorfor er han usikker her? Det ligner på en trone, men det er ikke en trone, men det ligner på en trone. Og der var det en skikkelse. Han klarer ikke å beskrive det, han finner ikke ord for å uttrykke det han ser. Som et menneske å se til. Og så videre så sier han, virker jo som, virker ikke som han har peiling på hva han snakker om i det hele tatt, for han fortsetter å si, ikke sant, fra vers 27, fra det som synes å være hoftene oppover. Jeg er ikke helt sikker på om det var hoftene, men et eller annet sted er det som kanskje kunne være hoftene. Ja. Så jeg noe som lignet på blankt metall, som ild å se til, med en ring av lys omkring. Fra det som syntes å være hoftene og nedover, så jeg noe som lignet ild, og var omgitt av strålende glans og så videre. Om du ser i kapittel 8 igjen her, så ser du igjen, så er han veldig diffus. Det var noe som var som en ild å se til. Det var ikke ild, men det så ut som ild. Og fra det som var å se av hans hofter og nedover, var alt som ild. Og fra hans hofter og oppover var det som en glans å se til. Som skinnet av blankt metall. I den engelske utgaven så står det at det så beskrives det som noe som heter amber. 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 Og hvis du søker opp det, så vil du se at det ser ut som, det er en stein som ser nesten ut som flytende honning. Aldeles nydelig farve. Aldeles nydelig. Skal vi se, som skinnet av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd og tok meg med lokket håret på hodet mitt. Altså noe som lignet en hånd. Var det en hånd, eller var det ikke en hånd? Klarer du å se det for deg? Hvorfor sier jeg det, at dette er den hellige ånd? Det står det faktisk i verset. Ånden. Ånden. Det er han det snakkes om. Den hellige ånd. Ånden. Den hellige ånd. Han som beskrives her. Ånden. Kan du se det for deg, hvordan han står, altså, kan du, hvordan han ser ut? Altså, det ser ut som ild, men det er ikke ild. Det ser ut som noe flytende, men det er ikke flytende. Det ser ut som en hånd som strekker seg ut, men det er ikke. Hva er det for noe? Jo, det er Gud som er så fysisk til stede som man kan få det til i et menneskes liv. Og han berører mennesket på det mest sårbare punktet som du kan plassere ild. Hva er det som går føyken først? Hvis du kommer i alt for nære flammene. Hva er det på kroppen din som går føyken først? Håret, ja. Hår. Jeg har et minne, det er ikke så veldig godt egentlig, men det er noe der. Jeg har ikke alltid vært frelst, jeg har finnet på mye rart.
Og jeg satt og tenkte på dette her i går, så kom jeg på dette minnet, altså jeg hadde helt glemt det. Jeg tror jeg var 16 år gammel eller noe sånt. Nå var jeg bedt på noen sånn hyttegreier oppe i Hutiheita, og det var varmt, og det var flott, men det var jo ikke noe elektrisitet der, så vi hadde levende lys på bordet. Og som ungdommer flest så var vi litt gale, og vi hadde litt moro, og det var levende lys. Og det som da skjedde for mitt vedkommende var at den gangen hadde jeg også hår. Og plutselig så var luggen min borte i lyset. Og du vet at det var bare med en gang. Heldigvis var jeg ikke alene. Heldigvis var jeg ikke alene. For de som var rundt der, de så det. De fulgte med på hva som skjedde. Så de kastet seg over meg, og de fikk jo slokt dette her. Men hvor fort jeg kunne vært skadet for livet. På grunn av denne illen som berørte håret. Gud er som en fortærende ild, står det. Og Guds folk kjente ham gjennom ild. En skystøtte om dagen, ildstøtte om natta. Elias, den Gud som svarer med ild, det er Gud. Syner i Daniels bok, Esekiels bok og i Jesajas bok viser Gud som kommer i ild. Ikke bare til dom, men til renselse. Renselse av sitt folk, renhet og renselse og luttring av sitt folk for å forberede til det som skal komme. Gud er den som svarer med ild. Gud er den som åpenbarer seg i ild. Det står at ild går ut foran ham. Altså hvis du begynner å slå opp alle skriftsteder som handler om ild, så vil du se det er Gud og ild. Gud og ild. Gud, Guds nærvær representeres med ild. Oppsi både på godt og vondt. Og det som er så spesielt da, hvordan denne her ånden, denne hellige ånden, Guds ånd, Guds nærvær, plutselig bare strekker ut noe som ligner en hånd. Tenk om han tar tak i din hårlokk. Og så blir han løftet opp etter en lokk av sitt hår, av ånden. Er hår sterkt? Et hårstrå kan faktisk skjære ganske kraftig materiale. Er hårrøttene dine sterke? Når Gud tar tak i en hårlokk og prøver å løfte deg, hva er det som løsner da? Hårfeste, røttene dine. Det er ganske voldsomt. Og så tenker jeg, ja, men Jesus, milde Jesus, å, søte Jesus, vi tar ham fram på julaften, og så tar vi ham ut igjen til neste år. Her er det liksom sånn, halleluja, dikadoja. Her kommer han og drar deg etter håret. Ja, det er det det står. Jeg skjønner dere mannfolk som klipper det så kort, altså. Bare, Kenneth, pass på håret ditt. Hvordan Gud bare strekker seg ut etter dette ene mennesket og løfter og tenker på når Gud berører deg, så blir du ikke svak. Da blir du ikke ødelagt. Da blir du sterk. Når Gud berører deg, så blir til og med hårrøttene dine sterke. Til og med de, han kan løfte deg opp, og så kan han føre deg inn i syner. Guds ånd er så sterk og så kraftig, og så ren og så hellig. Det er Gud selv som berører sitt folk. Nå skal du være med meg til kapittel 1 igjen. Jeg tror jeg har danset rundt inn i her hver stund. Skal vi se, vi skal tilbake til... Ja, og hvis du synes dansing er synd, så bare se på David. Kapittel 1 fortsatt. Og så skal du bare få se her. Jeg håper jeg danner noen bilder hos deg. Vers 4. Og jeg så og se et stormvær kom fra nord.
En stor sky med stadig flammende ild. En strålende glans omgav den, og midt i den, midt i ilden, viste seg noe som så ut som blankt metall. Sant? Så det var jeg leste først. Et stormvær kom fra nord. Og da tenker du, ah, nord, ja. Halleluja, det var fra nord, ja. Ja, men det er ikke det det står. Det er ikke en profeti om Nord-Norge, skjønner du. Jeg beklager hvis jeg knuser en profeti, men det er ikke det. Dette her handler om Guds nærvær. Guds nærvær. Så hvis du nå klarer å holde tunga rett i munnen, og så kan du bli med meg over i apostlenes gjerninger. Kapittel 2. Her har vi vært mange ganger. Vers 2. Og da kom det med en lyd fra himmelen, som når et veldig stormvær farer fram, og fylte hele huset der de satt. Og det viste seg for dem tunger, liksom av ild, som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Guds nærvær gjenkjennes med ild. Da ble de alle fylt. Alle. Alle. Alle ble fylt med den hellige ånd. Og de begynte å tale i andre tunger, alt ettersom ånden ga dem å tale. Vers 6. Da denne lyden hørtes, samlet det seg en stor folkemengde. Og de blir forvirret, og så videre, og så videre. Da disiplene gikk sammen med Jesus, så kjente de sin historie. De kjente vekkelseshistorien. De visste at Gud hadde gjestet sitt folk med ild og stormvær, og med lyd og med voldsomme ting. De visste at når jorda beva og alt rista og alt til og med sånn, altså vi leser jo senere at det rista jo så fælt at fengselsmurene de raste. De var vant til at det var normalt at når Gud var på stedet så var det da falt Jerikos murer. De var vant til det at når Gud kom så var det i ild. Det var i kraft. Det var i voldsomheter. De så det da Jesus døde på korset den 9. time klokka 3. Så så de at hele jorda ristet, og det var sånn jordskjelv, og så tilstedeværelse av Guds kraft. At alt ristet og beva. Bakken under dem skalv. Sannelig, han var Guds sønn. Guds nærvær. Guds nærvær. Guds nærvær. Det er alltid med kraft. Det er alltid med synlig tilstedeværelse av Gud. Du kan ikke fornekte. For du vet at det er Gud. Og i sin mildhet så skader han ikke et eneste hårstrå når han berører oss. For Gud er god. Det finnes ikke noe mørke i ham. Det finnes ingen skygger i ham. Det finnes ikke noe vondt i han av noe som er slag. Han er bare god. Bare god. Så kan tenke deg, når disiplene satt der samlet, og det var jo ikke bare de 12, for noen mener at dette her var jo bare for de 12. Men det var da ikke bare 12 stykker på øvre salen, var det det? Nei. Nei. Var de apostler alle som satt på øvre salen? Det var kvinner. Det var prester, det var alle forskjellige slags, det var fiskere, det var tollere, det var alle slags forskjellige typer av mennesker og slag. Og de kjenner sin historie. Kan du tenke deg når de satt der? Med disse minnene i bakhodet som de hadde hørt historier om. Hvordan Gud møtte sitt folk. Hvordan de møtte Moses i tornebusken. Alle disse her tingene. Og mens de da sitter der i samstempen, så hører de et lyd som en stormvind. Jeg tror de skjønte. Dette er Gud. Dette er Gud. Og så kan du tenke deg, når de da alt ristet og alt beva, og det her fylte hele rommet,
Og plutselig så kunne de se på hverandre. Så kunne de se flammer. Dette er Gud. Guds signatur er ild. Guds signatur er ildtunge på hodet som ikke brenner opp en eneste hårtust. Når Gud planter sin ild på oss, så skades vi ikke, men vi er bærere. Og det er synlig. Kan du tenke deg hvordan du hadde sett ut med en sånn en på hodet? Det burde vært lysere enn der. Det kan vi ordne. Kjære Jesus. Kan vi se nøyaktig hvordan du ville se ut? Den funka ikke, nei. Det er veldig viktig når man er på sånn fire-møte at man har fyrstykker som funker. Halleluja. Skal vi se. Bare viktig at predikanten finner en som funker. Det går helt fint. Skal vi se. Sånn ser det ut. Med ild på hodet. Og så synger vi. Det lille lys jeg har, det skal få lyse klart. Hvilke lys har du? Er dette din flamme? Du må ikke skjule det. Vi setter det ikke under skjeppa, nei. Men det skal få lyse klart. For alle. Det lyset og flammen som er tent av himmelens Herre, det må ikke dekkes til. For det er lyset som tiltrekker menneskene. Og hvis du studerer lyset nøye, det har du kanskje gjort en lang gang eller tre, så vil du se innerst inne i kjerna så er det renest og varmest. Og innerst inne i kjerna så er det noe som ser ut som ild. Noe som ligner på ild, men det ser ikke helt ut som ild. Men det er blått. Og det er rent. Det brenner rent. Guds kjennetegn på sitt folk er at vi er bærere av hans ild. Ikke til dom og til sånn der at vi skal drive og brenne folk og være helt sånn svovelprekner og sånt greier som du skal liksom lukte svidd alle veier. Men vi skal være lyset når folk er i mørket. Så skal de se flammen av Guds folk som er fylt av han som fyller alltid alle. Det er meningen at du skal brenne. Du skal ikke sette lyset under senga eller innimellom i en krok. Du skal brenne. Ja, men tenk, folk ser meg hvis jeg taler i tunger. Tenk om noen ser meg. Tenk om noen hører meg. Og tenk om jeg til og med skulle finne på å si et halleluja og noen hørte det. Nei, det gjør vi jo bare på møte. La oss stenge oss inne på møte så ingen ser flammene våre. La oss bare gjemme flammene våre her inne så ingen ser det. Kanskje vi kan ta dem ut på parkeringsplassen hvis det ikke er noen der. Det lille lyset jeg har. Din flamme. La Gud tenne det. I kveld så ber jeg deg innstendig. La Gud tenne ilden på hodet ditt. For det er den som svarer med ild, det er Gud. Og det er ilden som viser hvem Gud er, ikke du. Du er bare lyset. Du er bare den der stearin-greia. Jeg kan ikke snakke eller det samme av dem. Du skjønner hva jeg sier. Ja. Da er det ilden som er synlig. Når vi brenner for Kristus, så brenner vi ikke ut. Og det gjør ikke vondt. Og det er ikke farlig. Vi trenger Gud på banen igjen. Sånn som han er. Og hvem er han? Jo, Hellige Ånd er Guds nærvær.
Hellige Ånd til stede midt iblant oss. Vi kan ikke stenge ham ute. Vi må slippe ham løs. Når vi slipper ham løs, så vil vi brenne uten å brenne ut. Vi vil ikke være utbrente, men vi vil være i brann. Vi vil være, det står utslokk, ikke ånden, står det. Om du en gang har vært i brann, det står noe om det å la ilden alltid brenne. Men hvis du er usikker på om flammen din brenner, ta vekk alt som dekker til da. Fjern alt som dekker. Alt dette her, bekymring og kav og mas og fasader og masker og titler og jeg vet ikke alt, liksom, og jeg er så flink til ditt og flink til datt. Og jeg er ikke flink til noen ting. Gud, jeg vil gi deg alt. Ja, men det er bare skrot alt sammen. Likevel, det er ingenting vi kan by ham. Anten våre liv, anten å dø, anten å legge oss ned ved korsets fot og la ham tenne oss i brann. Uten ham og uten hans nærvær så er vi fattige. Og hva er det som skjer når et menneske som er tent i brann for Jesus og som hele tiden er inntil ilden begynner å bevege seg? Da kan sånne ting skje. Men det jeg tror er at det handler ikke om hvor mye du ligger på gulvet. Men det handler om hva du lar Jesus gjøre når du ligger der. Når du lar han få lov til å utføre kirurgi på hjertet ditt og sinnet ditt. Og du legger igjen de tingene som ikke skal være der på gulvet når du reiser deg. Og du får se frukten. Når alt er brent bort og du er lutret i ild, så vil du skinne klart og rent. Jeg klarer ikke la være å fortelle. Når jeg ser det, så ser jeg det. Jeg håper virkelig at når du reiser herifra, så skal du også si det. Jeg klarer ikke la være å fortelle om hva jeg har sett og hørt av skriften. Ikke av manifestasjoner, for de hører med. Dette er naturlig, dette er normal. Dette er det normale kristenliv. Men det som er enda mer normalt, er at du skal bære frukt. Og du skal gå ut og brenne. Og du skal få lov til å sette andre mennesker i brann. For denne ilden som de har snakket om over Norge, det er dere det. Det er oss. Det er vi som skal brenne og sette andre mennesker i brann. Igjen skal Guds vekkelse gå over landet som en grassbrann som ingen kan stoppe. Igjen skal det høres ut. Har du hørt en sånn skogsbrann, en grassbrann noen gang, hvordan det brøler og hvordan det bråker? Det er voldsomt, det er kraftig, og det kan ikke skjules, og det oppsluker alt som er i dets vei. Og når det har brent ned, så spirer det nye ting. Da spirer det nytt. Det er nødvendig at Guds folk igjen lar seg fylle. Det er meningen at du skal gjøre noe med deg når du møter Gud. Jeg er så lei av fine møter. Jeg er så lei av underholdning. Jeg er så lei av prekener som ikke utfordrer meg til å leve et rikere liv med Jesus. Jeg er så lei av å sappe på TV-kanaler og ikke finne noe annet enn enten så spør de om penger, eller så spør de om et eller annet, så maser de om at jeg ikke er god nok, ikke er bra nok, et eller annet sånt, noe tull. Gud har sagt jeg er bra nok. Jeg er så verdifull at han har valgt å gi livet sitt for meg. Han har valgt å kjøpe meg fri. Så verdifull. Jeg orker ikke å høre mer prekener om at hvis vi bare hadde. Vi har. I ham har vi absolutt alt. Og du har det på innsiden. Bare slipp det løs. Pakk det ut. Tal det ut. Bruk det.
Og da blir det det lille lyset jeg har. Så vil det lyse opp i mørket. Og så vil det brenne klart og rent. Og så er det lyset som er synlig, og ikke du. Halleluja. Er det noe rart jeg sier det er varmt her? Kjære Gud. Jeg beklager å si det på den måten. Men Gud ønsker å ta livet av deg. Halleluja. Så god han er. Han ønsker å brenne deg opp. Han ønsker å brenne bort alt som ikke skal være der. Han ønsker å drukne deg i sin kjærlighet. Han ønsker å omfavne deg så du blir helt usynlig i armene hans. Han ønsker å løfte deg så høyt opp at du ikke ser et eneste problem. Han ønsker å bare dynke deg og dynke deg og dynke deg igjen og igjen med kyss. Med hellige kyss som den fortapte sønn da han kom hjem. Hvor faren kysset han igjen og igjen. Du er verdifull. Du er Guds barn. Du er sønn. Du er datter. Når du beveger deg rundt omkring, så har du en far i himmelen som heier på deg. Og sier, kom an, gå! Så sterk som du er. Og jeg skal være med deg. Jeg skal aldri slippe deg. Jeg skal aldri forlate deg. Og ilden skal brenne. Og ilden skal brenne. Og ilden skal brenne. Hvor mye plass gir du meg? Hvor mye plass gir du meg? Hvor mye er du villig til å dø? For at han skal leve gjennom deg. Men det passer ikke nå, Solfrid, for jeg er så trøtt. Jeg har reist så langt. Og egentlig kan vi ta det i morgen klokka 11, for da er det møte igjen. Kjære Gud, altså. Halleluja, vi skal slippe det løs nå! I kveld! I dag! Hvorfor vente til søndagen? Er du sulten? Er du tørst? Vil du ha det? Hallo? Vil du ha det? Ja. Amen. Halleluja. Jesus. Kjære Jesus. Halleluja. Jesus. Fyr løs. Kom, Helligånd. Kom, Helligånd, og berør hele gjengen der hvor de sitter. Inkludert meg, det er helt greit. Ikke be for hardt for meg, folkens. Kjære Jesus. Herre, takk for at din brennende kjærlighet gjør at du gir deg ikke. Du elsker oss for høyt til å bare la oss være igjen i den tilstand vi er i. Takk, Herre, at du ønsker å føre oss videre. Takk, Herre, at din kjærlighet gjør at du drives til å drive oss videre inn i ditt hjerte. Inn i å bli mer kjent med deg. Takk, Herre, at du har ikke etterlatt oss på noe som helst vis. Vi sitter ikke bare her som faderløse. Vi sitter her som ektefødte barn av deg, far. Takk, Herre, at vi er dine sønner og døtre. Vi er dine. Og takk, Herre, at alt er mulig. Alt er mulig. Fordi du er den rene og sanne Gud. Og takk, Herre, at dette er greiene som ikke vi klarer å beskrive engang. Dette her som er som ild, og som er som en hånd, og som er som hofter og alt det her. Takk at det er flyttet inn på innsida. Takk, Herre, at vi er bærere av dette som Bibelen beskriver. Vi er bærere av dette. Hjelp oss til å bare slippe det løs. Hjelp oss til å slippe det løs, Herre. I Jesu navn. I Jesu navn. Herre, la det ikke være at vi bare synger «Jeg vil gi deg alt». Ikke mer små fine sanger, og små fine bønner, og små fine duker, og små fine andakter, og små fine et eller annet.
Nei. Gjør det stort, Jesus. Gjør det stort. Halleluja. Hei! Jesus. Den som vil. Den som vil. Han kommer. Den som vil, han kommer. Halleluja. Halleluja. Takk, Herre, du gir oss ikke steiner når vi ber om brød. Nei. Kom, Jesus, med alt du har. Kom, Jesus. Brenn bort enhver diagnose. Brenn bort enhver ambisjon. Brenn bort alt som vi tror vi er eller kan eller vet. La det bare være deg, Jesus. Bare du, Jesus. Bare du. Ikke noe annet. Bare du, Jesus. Hoi, Jesus. Ha. Halleluja. Jesus. La Helligånd tale til deg. La Helligånd snakke til deg. Du kan høre hans stemme. Bare litt sånn stillhet. Bare litt. Hva ånden sier til deg. Jo da, du kan høre fra den hellige ånd. Bare lytt. Abba. Hellige ånd, gå dypt. Gå dypt. Blås liv i oss. Takk, Jesus. Kjenne. Jesus. Jesus. Far, i Jesu navn forløser jeg løsemakt iblant ditt folk. Løsemakt iblant ditt folk. I Jesu navn, jeg løser det ut nå. I Jesu Kristi navn. Shema Jesu Ravakin de la Miria Sandua. Takk, Jesus. Ta imot, ta imot, ta imot. Shema Jesu. I Jesu navn, enhver ånd av motløshet, jeg kommer imot deg i Jesu Kristi navn. Gå. Jesu navn. Motløshet, gå nå i Jesu Kristi navn. Shambara sikoratikwa. Shandaya. Kom med ild, far. Kom med ild. Kom. Kom, Herre. Blås på oss. Takk, Jesus. Lana socha tora vassen bache tekwa. Yeshua. Det vi skal gjøre nå er at vi kommer til å bare flytte litt på stolene så vi får litt plass. Fint om dere hjelper til litt med det, og så skal vi be for og med hverandre. Så mye som du vil ha. Ikke av oss, men av Jesus. Bare Jesus. Det er bare han det handler om. Det handler ikke om noe om karismatiske hoderystninger, holdt jeg på å si. Det er bare Jesus.
Og Jesus gjør som han vil. Vi skal ta og flytte på noen stoler og sånn, og dere som ligger på gulvet, ligg så lenge dere vil. Ligg helt til den hellige ånd sier at dere får lov å reise dere. Og du må ikke dette. Det er ikke noe greier med det. Men har du lyst, så har du lov. Får vi hjelpe seg litt med å flytte stoler litt, bare så det blir litt plass, så ingen hvis noen detter, så de ikke slår huet i en stol. Sett deg i funksjon nå i Jesu navn. Takk, Jesus. Halleluja. Yeah.
Jesus, for til